I dag skal de få lov å plassere funksjoner til det nye sykehuset Narvik. Og til det skal de få lov å bruke alle sine kreative ideer, alle de gode løsningene, og så skal de få lov å bruke Lego til å bygge. Dette er første gangen vi gjør det, så vi er like spent som alle deltakerne som er her i dag. Det som vi har tenkt som har vært viktig for alle, det er at vi har samlokalisert funksjonene, sånn at det er logisk oppbygd at fagmiljøene og funksjonene er kommet nært hverandre. Vi har bygd opp en akuttakse innenfor akuttkirurgi, vi har mottak, vi har operasjon, vi har føde som er over hverandre. På den andre siden så blir det veldig viktig å innlemme nå psykiatrien, rus, og de har vi også fått bygd en akse for. Så vi føler at vi har fått et godt bygg. De har fått bygd Lego, de har fått kommet med alle de kreative ideene sine, de har fått diskutert nærhetene, hva som bør ligge nært, og fått frem de viktige avhengighetene som blir bra for pasienten i det nye sykehuset i Narvik. Jeg håper at vi som har vært her i dag, når vi kommer inn i det nye sykehuset, så tror jeg og håper på at vi kjenner igjen visse elementer. Fordi at det er så viktig, det vi er, de viktige lokalisasjonene vi har snakket om i dag. Så det krysser vi fingrene for.